fast cars and who knows who. Yeah, I know what they wanna say. They're gonna ask me if I'm gonna make it. I don't care if I'm gonna have to fake it, long as I can be real with you. This program is offered by Ok, people. Da det et lite gullføll her. Og det føllet som får gulltitlen I dag katalog nummer 42, RST-eksene. Og sølv går til katalog nummer 43, Amran EA. Gratulerer så mye! Jeg glemte å si poengene, for jeg var så fascinert av disse små babyene. Men altså, første plass til RST-eksana fikk 12 poeng. Og andre plass, Amran EA, fikk 6 poeng. Ok, folkens. Nå det liberty. De som har hester som skal være med.